Leksjon 1. Historisk tro. Jorden beveger seg rundt solen, men lenge virket det mer rimelig å tro at solen beveget seg rundt jorden. Ja, det er et fascinerende punkt i historien. Den geosentriske modellen var allment akseptert i århundrer. Absolutt. Det tok mye forskning og observasjon for å endre den troen. Ja, skikkelser som Copernicus og Galileo spilte avgjørende roller i dette skiftet. Deres bidrag var betydelige for å fremme vår forståelse av solsystemet. Definitivt. Det er utrolig hvordan vitenskapen utvikler seg over tid. Ja, og det minner oss om viktigheten av å stille spørsmål ved etablerte ideer. Jeg elsker å lære om disse sentrale øyeblikkene i vitenskapelig historie. La oss fortsette å utforske flere emner som dette. Leksjon 2. 0. Helsesjekk. Legen må kanskje ta en blodprøve eller røntgen for å finne ut hva som er galt. Det høres alvorlig ut. Jeg håper ikke er for bekymringsfullt. Ja, det er alltid bedre å sjekke ut tidlig. Absolutt. Tidlig diagnose kan gjøre en stor forskjell. Jeg har hørt at noen problemer lett kan behandles hvis de fanges opp i tide. Det er sant. Det er viktig å lytte til kroppen vår. Jeg skal sørge for å følge opp legen hvis jeg føler meg uvel. God idé. Å ta vare på helsen din bør alltid komme først. Jeg setter pris på din bekymring. Det betyr mye. Leksjon 3. Kulturelle ambisjoner. Det var ingen måte for meg å bidra til å bringe inn i den muslimske kulturen jeg drømte om. Det høres utfordrende ut. Hvilke aspekter av kulturen håper du å utforske? Jeg drømte om en progressiv, uærbødig og skeptisk tilnærming til tradisjoner. Det er et interessant perspektiv. Det er viktig å utvikle seg mens man respekterer arv. Nøyaktig. Jeg ønsket å blande moderne ideer med tradisjonelle verdier. Ja, å finne den balansen kan skape en rikere kulturell opplevelse. Jeg tror samtaler som dette kan føre til større forståelse. Absolutt. Det åpner døren for meningsfulle utvekslinger. Jeg håper å fortsette å lære og dele ideer om kulturell evolusjon. Leksjon 4. Kunstnerisk reise. Han reiste på tvers av statene og utforsket kunst og kultur. Det høres fascinerende ut. Hva gjorde han under sine reiser? Han reiste i Europa fra 1841 til 1843 og studerte datidens store malere. Wow! Det må ha vært inspirerende å se arbeidet deres på nært hold. Absolutt. Å lære av mestere som Van Gogh og Monet formet perspektivet hans. Jeg kan bare forestille meg hvordan det påvirket hans egen kunstneriske stil. Ja, det er utrolig hvordan reiser kan påvirke kreativiteten. Synes du det er viktig for artister å oppleve ulike kulturer? Definitivt. Eksponering for ulike kunstformer beriker deres eget arbeid. Leksjon 5. Daglig mangfold. Å bo her føles som å oppleve en flerkulturell festival hver dag. Absolutt. Mangfoldet er det som gjør dette stedet så levende og spennende. Ja,
Jeg elsker hvordan ulike kulturer kommer sammen for å skape en unik atmosfære. Det er utrolig å se tradisjoner fra hele verden feiret på et sted. Nøyaktig. Det gir så mye farge og liv til våre daglige rutiner. Jeg liker å prøve ny mat og delta i ulike kulturelle arrangementer. Jeg også. Hver opplevelse utdyper min takknemlighet for forskjellige bakgrunner. Det er en vakker måte å lære å vokse som individer. La oss lage en plan for å utforske flere kulturfestivaler sammen. Leksjon 6. Tips om måltidsplanlegging. Et tips er å planlegge måltidene på forhånd. Det hjelper med budsjettering. Det er et flott forslag. Det kan spare både tid og penger. Ja, når jeg planlegger, unngår jeg impulskjøp på matbutikken. Absolutt. Det gjør også matlaging i løpet av uke mye enklere. Jeg synes det er nyttig å lage en handleliste basert på matplanen min. Det er smart. Det sikrer at du har alt du trenger for hånden. I tillegg reduserer det matsvinn, noe som er viktig for bærekraft. Ja. Det er en vinn-vinn-situasjon for både lommeboken og planeten. La oss begynne å lage mat sammen for den kommende uken. Leksjon 7. Forfriskende samlinger. Ja, det hadde vært fantastisk. Jeg tar også med litt frukt og drikke. Det høres perfekt ut. Frisk frukt er alltid en hit på sammenkomster. Absolutt. Jeg skal plukke opp noen sesongens frukter for variasjon. Flott idé. Det vil holde ting lette og forfriskende. Jeg vil også tilberede noen drinker som komplement til snacks. Hjemmelagde drinker høres deilig ut. Hva har du i tankene? Jeg tenkte å lage limonade og iste. Det er utmerkede valg. De er alltid folkeglede. Jeg kan ikke vente på samværet vårt. Leksjon 8. Romfasiliteter. Faktisk, har du strykejern og strykebrett på rommet? Ja, det gjør vi. Det er praktisk plassert i skapet. Det er perfekt. Jeg må friske opp skjorten min til middag i kveld. Absolutt. Det er alltid hyggelig å ha det alternativet mens du reiser. Jeg er enig. Det gjør en stor forskjell i hvordan du føler om utseendet ditt. Ja, å se skarp ut kan øke selvtilliten din under utflukter. Jeg setter alltid pris på hoteller som tilbyr disse fasilitetene. Definitivt. Det viser oppmerksomhet på detaljer og gjestekomfort. Jeg kommer til det da. Takk for heads-upet. Leksjon 9. Barndomsminner. Jeg husker alltid Ferskenhagen fordi bestemoren min jeg pleide å gå dit og plukke frukt. Det høres så deilig ut. Å plukke fersken må ha vært så gøy. Det var det virkelig. Lukten av modne fersken i luften var utrolig. Jeg kan tenke meg. Hadde du en favorittoppskrift du lager med dem? Ja, vi lagde ferskenskomaker sammen hver sommer. Det høres deilig ut. Det er ingenting som er som hjemmelaget dessert. Absolutt.
De øyeblikkene med min bestemor noen av mine beste minner. Det vakkert hvordan mat kan knytte oss til våre kjære. Jeg vil gjerne besøke en frukthage igjen og skape nye minner. Leksjon 10. Reiseberedskap. Husk å se etter eventuelle reiserestriksjoner eller krav før reisen. Det avgjørende. Det kan spare deg for mye bryderi på flyplassen. Absolutt. Jeg sørger alltid for å se nærmere på visumkravene også. Ja, og det godt å vite om helseprotokoller i destinasjonslandet. Nøyaktig. Å være informert bidrar til å sikre en jevn reise. Jeg tror det også lurt å ha kopier av viktige dokumenter. Definitivt. Å ha sikkerhetskopier kan være en livredder i nødstilfeller. La oss lage en sjekkliste for å forberede vår kommende reise. Flott idé. Det vil bidra til å holde oss organiserte og stressfrie. Leksjon 11. Historisk handel. Handelen som nå overtas av arabere har en lang historie. Ja, det fascinerende hvordan handelsruter har utviklet seg gjennom århundrer. Livingston døde i Afrika i 1873, og markerte et viktig kapittel i leting. Hans reiser åpnet for diskusjoner om handel og kulturutveksling. Absolutt. Han møtte mange utfordringer, men bidro sterkt til vår forståelse. Det utrolig hvordan enkeltpersoner kan forme historiske fortellinger. Ja, hver oppdagelsesreisende setter et preg på verden på en eller annen måte. La oss utforske mer om reisene hans og deres innvirkning på handel. Det høres ut som en flott plan. Leksjon 12. Finne avtaler. Jeg søkte på nettet og leste noen positive anmeldelser om hotellet. Det et smart trekk. Anmeldelser kan virkelig hjelpe med å ta en avgjørelse. Ja, de gir innsikt i andre gjesters opplevelser. Klarte du å få en god deal for oppholdet vårt? Det gjorde jeg. Jeg fant en kampanje som inkluderer frokost og gratis parkering. Det fantastisk. Det alltid kjekt å spare litt på reise. Absolutt. La oss fullføre bestillingene våre og glede oss til turen. Jeg kan ikke vente. Det kommer til å bli et fantastisk eventyr. Ja, la oss få mest mulig ut av tiden vår der. Leksjon 13. Intellektuelt engasjement. Når et prosjekt involverer en statlig kontrakt, kan det praktisk talt bli en erstatning for intellektuell nysgjerrighet. Det et spennende poeng. Det flytter ofte fokus fra ekte læring til bare å oppfylle krav. Nøyaktig. Folk kan slutte å stille spørsmål og bare følge instruksjonene. Ja, det kan kvele kreativitet og innovasjon i prosessen. Jeg mener vi bør oppmuntre til kritisk tenkning, selv i strukturerte miljøer. Absolutt. Det viktig å skape en atmosfære der ideer kan blomstre. Hvordan kan vi fremme den typen miljø, tror du? Vi kan starte med å stille åpne spørsmål og stimulerende diskusjoner. Det en flott tilnærming. Det kan føre til mer engasjerte og motiverte individer. Leksjon 14. Starte en bokklubb.
På nett er jeg spent på å starte denne bokklubben. Jeg også. La oss spre lesegleden til flere. Absolutt. Det er en fantastisk måte å koble sammen overdelte historier og ideer. Ja, og vi kan utforske ulike sjangre og forfattere sammen. Jeg tror det vil være berikende å ha ulike perspektiver i diskusjonene våre. Definitivt. Hvert medlem kan ta med sin unike innsikt til bordet. Jeg er ivrig etter å se hvordan diskusjonene våre utvikler seg for hver bok vi leser. Jeg også. La oss sette en dato for vårt første møte snart. Høres bra ut. Jeg gleder meg til å dykke ned i den første boken. Leksjon 15. Gjennomtenkte meldinger. Det er en god idé. Vi kan skrive en gjennomtenkt melding i kortet. Absolutt. Personlige berøringer utgjør hele forskjellen. Ja, det viser at vi virkelig bryr oss og setter pris på mottaken. Jeg er enig. En hjertelig melding kan lyse opp noens dag. Hva bør vi inkludere i meldingen vår for å gjøre den spesiell? Vi kan dele et favorittminne eller uttrykke vår takknemlighet. Det er perfekt. Det gir et personlig og meningsfullt preg. La oss brainstorme noen ideer før vi skriver det ned. Jeg gleder meg til å skape noe minneverdig sammen. Leksjon 16. Nyte forestillinger. Hvert år nyter hundretusener av mennesker å delta på forestillinger av ulike slag. Ja, det er utrolig hvordan kunst bringer mennesker sammen. Absolutt. Liveopptredener skaper en unik atmosfære som opptak ikke kan gjenskape. Jeg elsker energien til et levende publikum og forbindelsen til utøverne. Det er en felles opplevelse som gir varige minner. Ja. I tillegg støtter den kunstnerne og kunstfellesskapet. Jeg synes vi bør lage en liste over forestillinger vi ønsker å se i år. Det er en god idé. La oss sørge for at det ikke går glipp av noe spennende. Jeg ser frem til å nyte flere livearrangementer sammen. Leksjon 17. Oppgradering av elektronikk. Jeg er spent. Oppgradering av elektronikken vår vil gjøre en stor forskjell i livene våre. Absolutt. Ny teknologi kan forbedre våre daglige rutiner betydelig. Ja, bedre enheter betyr ofte forbedret effektivitet og produktivitet. Jeg er enig. Det kan også gjøre fritiden morsommere. Hvilke oppgraderinger vurderer du for hjemmet vårt? Jeg vurderer å få en smart høyttaler og en ny TV for bedre underholdning. Det høres ut som gode valg. Jeg er alt for å gjøre rommet vårt mer funksjonelt. Ja. La oss undersøke alternativene våre og finne de beste tilbudene. Jeg gleder meg til å oppleve alt disse oppgraderingene vil tilby. Leksjon 18. Husarbeid. Du kan tørke støv av møblene og feie opp smuss rundt huset. Ja, det er viktige gjøremål som holder alt ryddig. Du kan også lage sengene. Friskt sengetøy kan virkelig lysne opp rommet. Absolutt. Sengene må se innbydende ut for en koselig atmosfære. Jeg tror det er viktig å holde et rent og organisert rom.
Definitivt. Det bidrar til et mer avslappende hjemmemiljø. La oss lage en arbeidsplan for å holde deg på toppen av alt. Det høres ut som en god plan. Å jobbe sammen vil gjøre det lettere. Jeg deler gjerne ansvar med deg. Leksjon 19. Manglende bagasje. Unnskyld meg, bagasjen min mangler. Jeg beklager å høre det. Kan du beskrive det for meg? Ja, det er en blå koffert med en rød lapp festet til håndtaket. Takk. Jeg skal sjekke systemet vårt for å se om det er funnet. Jeg setter pris på din hjelp. Det er ganske stressende å miste bagasjen mens du reiser. Jeg forstår. Vi skal gjøre vårt beste for å finne den raskt. Jeg hadde noen viktige ting der inne, så jeg er litt engstelig. Jeg kan tenke meg. Vi holder deg oppdatert om utviklingen. Takk. Jeg håper det dukker opp snart. Leksjon 20. Finne veibeskrivelser. Unnskyld meg, kan du guide meg til nærmeste togstasjon? Selvfølgelig. Det er bare noen kvartaler unna her. Stor. Kan du fortelle meg den beste måten å komme dit på? Ja, bare gå rett ned denne veien og ta til venstre ved lyskrysset. Takk. Hvor lang tid tror du det vil ta å gå der? Det bør ta ca. 10 minutter hvis du går i jevnt tempo. Det høres overkommelig ut. Jeg setter pris på din hjelp. Ikke noe problem. Ha en flott tur. Takk igjen for veibeskrivelsen. Leksjon 21. Familiemåltider. Mamma og pappa lager middag der hver kveld. Det høres deilig ut. Familiemiddager er slike spesielle øyeblikk. Ja, huset mitt har en stue hvor vi alle samles for å spise sammen. Det er fantastisk. Det er hyggelig å dele måltider og følge med på hverandres dag. Absolutt. Det skaper et sterkt familiebånd. Jeg er enig. Hva er din favorittrett i lager? Jeg elsker deres hjemmelaget pasta. Det er alltid en hit. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne prøve det en dag. Du er velkommen til å bli med oss på middag når som helst. Leksjon 22. Håndtere utfordringer. Har du møtt noen interessante utfordringer så langt? Ja, det kan være vanskelig å overholde tidsfrister noen ganger. Jeg skjønner helt. Det kan føles overveldende med så mye å gjøre. Absolutt. Jeg opplever at det hjelper mye å administrere tiden min effektivt. Det er en smart tilnærming. Å prioritere oppgaver kan virkelig lette presset. Ja, og det hjelper meg å holde meg organisert og fokusert på det som betyr noe. Jeg tror det er viktig å være fleksibel også, siden uventede ting kan oppstå. Definitivt. Tilpasningsevne er nøkkelen til å overvinne utfordringer. La oss dele tips om hvordan vi kan støtte hverandre gjennom tøffe tider. Leksjon 23. Arkitektoniske ambisjoner. Nikes bygninger og området rundt er bygget veldig mye som et religiøst sted. Det er et interessant perspektiv.
Det gjenspeiler virkelig merkevarens ambisjoner. Ja, designet føles nesten hellig, og understreker viktigheten av deres oppdrag. Absolutt. Det skaper et rom som inspirerer til kreativitet og innovasjon. Jeg tror arkitekturen oppmuntrer ansatte til å koble seg til arbeidet sitt på et dypere nivå. Definitivt. Når en arbeidsplass føles meningsfull, fremmer den en sterk følelse av fellesskap. Det er fascinerende hvordan fysiske rom kan påvirke våre tanker og handlinger. Jeg er enig. Gjennomtenkt design kan øke produktivitet og velvære. Jeg håper flere selskaper tar dette konseptet til seg i fremtiden. Leksjon 24. Det manglende passet. Her er passet mitt. Hva skjer hvis jeg ikke finner det noe sted? Det er et viktig dokument. Hvis det går tapt, må du rapportere det umiddelbart. Ja, jeg har hørt at det kan være et problem. Hvordan er prosessen? Først bør du kontakte den lokale ambassaden eller konsulatet for å få hjelp. Det gir mening. De kan veilede deg gjennom å få en erstatning. Nøyaktig. Det er viktig å ha alle reisedokumentene dine i orden. Jeg skal sørge for å oppbevare kopier av alt på et trygt sted. Det er et smart trekk. Det kan spare deg for mye stress senere. Jeg vil definitivt være mer forsiktig i fremtiden. Leksjon 25. Smigrende mote. For epleformer kan Empire midjekjoler være veldig flatterende. Absolutt. De fremhever midjen og flyter vakkert. Ja, de skaper en nydelig silhuett uten å være for stram. Jeg elsker hvor komfortable de er, spesielt om sommeren. Nøyaktig. De er perfekte for en uformell dag ute eller en spesiell anledning. Har du noen favorittfarger eller mønster til disse kjolene? Jeg foretrekker solide farger, men blomstermønstre kan også være fantastiske. Ja, blomsterdesign gir en fin touch av femininitet. La oss gå på shopping sammen en gang etter noen nye antrekk. Leksjon 26. Sunn salatideer. Hva med en fargerik quinoa-salat med ristede grønnsaker og en sitronvinaigrette? Det høres deilig og sunt ut. Jeg elsker quinoa som base. Ja, den er fullpakket med proteiner og virkelig mettende også. Absolutt. I tillegg vil de stekte grønnsakene gi god smak. Jeg tror sitronvinaigretten vil bringe alt perfekt sammen. Definitivt. Det gir et forfriskende piff til salaten. La oss lage det til vår neste sammenkomst. Flott idé. Jeg gleder meg til å nyte det med deg. Å lage mat sammen vil gjøre det enda morsommere. Leksjon 27. Søke støtte. Jeg skal prøve det, det høres effektivt ut. Hva med å søke støtte fra venner? Det er en god idé. Å ha et støttesystem kan utgjøre en stor forskjell. Ja, venner kan gi motivasjon og ansvarlighet. Absolutt. De kan også tilby nye perspektiver og råd. I tillegg kan du dele målene dine med andre få dem til å føles mer ekte. Ja,
Det skaper en følelse av forpliktelse til dine ambisjoner. Jeg er spent på å starte denne reisen med hjelp av vennene mine. Jeg også. La oss oppmuntre hverandre underveis. Jeg ser frem til fremgangen vår sammen. Leksjon 28. Hyggelige opplevelser. Jeg er glad du likte den. Har du klaget på tjenesten? Nei, jeg syntes det var ganske bra totalt sett. Det er flott å høre. Det er alltid hyggelig når forventningene innfris. Absolutt. Det gjør hele opplevelsen mye morsommere. Jeg tror på å gi tilbakemelding når det er fortjent. Ja, konstruktiv tilbakemelding kan bidra til å forbedre tjenestene. Jeg er alltid glad for å dele positive erfaringer også. Jeg også. Det er viktig å anerkjenne god service. La oss snart besøke det stedet for et nytt hyggelig måltid. Leksjon 29. Spice shopping. Ja, ganske mye, men det tok meg litt tid å finne kryddergangen. Jeg vet hvordan det føles. Dagligvarebutikker kan være så forvirrende noen ganger. Absolutt. De ser ut til å endre oppsettet ofte. Ja, og det er så mange forskjellige merker å velge mellom. Jeg var på utkikk etter et spesifikt krydder til en ny oppskrift. Hvilket krydder var det? Jeg trengte røkt paprika, det tilfører en så unik smak. Det er et fantastisk valg. Det forbedrer virkelig retter. Jeg gleder meg til å prøve det i matlagingen min. Leksjon 30. Treningsrutiner. 3 ganger i uken? Det er imponerende. Hva er dine favoritt-treningsaktiviteter? Jeg liker veldig godt en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det er en flott balanse. Jeg tror begge deler er viktige for generell kondisjon. Absolutt. Jeg elsker å løpe, også slå vektene på treningsstudioet. Det høres ut som en solid rutine. Har du et foretrukket tidspunkt å trene på? Jeg foretrekker å trene om morgenen. Det gir energi hele dagen min. Det beundrer jeg. Jeg synes vanligvis det er vanskeligere å bli motivert om morgenen. Det krever litt tilvenning, men det er verdt det. Kanskje jeg burde prøve morgentrening. Leksjon 31. Nattellige hemmeligheter. Hagen ser bare ut til å dukke opp om natten. Det høres mystisk ut. Hva skjer der etter mørkets frembrudd? Hver kveld smetter Tom ut til denne skjulte hagen for å stelle den. Så spennende. Hva vokser han der? Han dyrker sjeldne blomster som blomstrer bare i måneskinn. Wow! Det må være et magisk syn å se. Ja, han sier at fargene er enda mer levende om natten. Det vil jeg gjerne se. Det høres fortryllende ut. Kanskje vi kan bli med ham en kveld for å oppleve det sammen. Leksjon 32. Meningsfulle samtaler. Vi bruker tid på å forklare hva vi betyr for ham. Det er viktig. Tydelig kommunikasjon bidrar til å styrke forståelsen. Ja, han sier at han trives her og lærer av oss.
Det er fantastisk. Det viser at han verdsetter opplevelsen. Jeg tror å skape en innbydende atmosfære oppmuntrer til flere spørsmål. Absolutt. Det fremmer en følelse av fellesskap og tilhørighet. Jeg er glad for at vi kan dele vår kunnskap og erfaring med ham. Jeg også. Det beriker begge våre liv i prosessen. La oss fortsette å ha disse meningsfulle samtalene. Leksjon 33. Legge planer. Høres ut som en plan. La oss møtes der i morgen ettermiddag, skal vi? Ja, det fungerer perfekt for meg. Hvilken tid foreslår du? Hva med 14? Det gir oss god tid til å prate. Det høres flott ut. Jeg gleder meg til å ta igjen deg. Jeg også. Det er alltid hyggelig å ha en avslappet ettermiddag sammen. Absolutt. Har du noe spesielt i tankene for møtet vårt? Jeg tenkte at vi kunne diskutere kommende prosjekter og brainstorme ideer. Det er en fantastisk idé. Jeg er spent på å dele tankene mine. Perfekt. Vi sees da. Leksjon 34. Flott strategi. Jeg håper alt går på skinner med prosjektet ditt. Takk. Hvor lang tid tar det vanligvis? Det kan variere, men vanligvis noen uker. Det er ikke så ille. Jeg planlegger deretter. God idé. Det hjelper å holde orden. Ja, jeg skal lage en sjekkliste for å holde oversikt. Det er en flott strategi. Har du begynt ennå? Litt, men jeg skal dykke inn mer denne helgen. Perfekt. Jeg er sikker på at du vil gjøre det bra. Leksjon 35. Følge mengden. Hva får folk til å oppføre seg på samme måte? Det er interessant hvordan vi pleier å følge med på hva andre gjør. Ja, sosial innflytelse kan være ganske kraftig. Definitivt. Det er som en flokkmentalitet noen ganger. Jeg lurer på om det er instinktiv eller innlært oppførsel. Sannsynligvis en blanding av begge. Sosialisering spiller en rolle. Ekte. Det er fascinerende å studere menneskelig atferd. Jeg er enig. Psykologi gir så mange innsikter. Jeg vil gjerne lese mer om det. Leksjon 36. Spillstrategi. Lagets strategi var sterk denne sesongen. Definitivt. Det er imponerende hvordan de tilpasset seg. Jeg tror kommunikasjonen deres var nøkkelen til suksessen. Ja, teamarbeid gjør virkelig en forskjell. Så du det siste spillet? Det var intenst. Det gjorde jeg. Målet i siste liten var spennende. Det holdt meg på kanten av setet. Samme her. Jeg elsker å se livekamper. Jeg også. Det er ingenting som stemningen.